Jeanetten. Hey. Ah, så nice. Du tuller med meg. Kødder du? Hvor er han i lest hjemme, du? Ah, så nice. Du har ikke sett opp livet, vet du. Jeg ligger der inne under båten der. Fint ut der. Hello, hello. Kan man fullt ikke klakka? Nei, jeg vet ikke. Det er så koselig med øvelok, ser jeg. Ja. Ja. Hva faen? Skal vi bo i stan? Heimen vår for de neste 100 dager. Hvorfor skal vi bo i stan nå? Å herregud, vi må finne bare plass og slappe av og ta i morgen, tror jeg. Jeg er helt god, jeg. Helvete, rotte, spindelvev og kakelakka. Det blir ikke bedre. Alt det finnes. Du, Inga. Ja? Falt ut om det lå noen i det teltet under båten, eller? Han har ikke kommet ut. Han har kommet opp her med. Hvor ser han ut opp i do? Spindler. Alt. Det ligger ingen her da. Det er jo bra. Det lukter i hvert fall jævlig. Salen. Her er det mye jobb å gjøre. Skal vi kalle det deg, eller? Hæ? Tror jeg legger fra dette her... Ja. Vi kan ikke vise deg hvor fælt det er nå. Nei, det er jo skinnende perler, dette. Ja. Det var jævlig spennende. Ikke åpne av kjøleskapet. Det gjorde jeg. Jeg må litt å få på denne strømmen, for det er helt døkk. Ok. Åh, fy faen. Her er det Bellmann å være rassist. Åh, sånn. Fem stjerner, så tell litt av det. Nei, ja.
godt, folk. Da er det dag 2 her i seilbåten. Første dagen den gikk kun i å hive på bross og råtten mat og vaske vekk alle sekite makkene og edderkopper, you name it. Jeg vet ikke helt hvor Erlend og Ingvald er blitt da, men nei, sikkert. Sikkert ut å kose seg. Så har vi kastet alt ut noen av viktigste. Første natt du gikk jo da i å sove ute på seilbåten. Men det går fint, for her nede er det 1000 grader. Ja, det er fint. Livet her.